I dette tipset skal du få se en helt ny funksjon i Copilot som du kan bruke til å analysere og telle objekter på bilder. En spennende nyhet fra Microsoft som du bør få med deg, så følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Microsoft utvikler Copilot i rasende fart, og kommer stadig med spennende nyheter og oppdateringer til kunstig intelligens. En tøff nyhet er last opp bildefunksjonen. Du kan laste opp egne bilder som du kan la Copilot analysere for deg. I dette tipset skal du få se hvordan du kan bruke denne funksjonen til å telle objekter på bilder. Som alltid er det enkelt å få til selv, så lenge du har Copilot. Og har du ikke Copilot, så kanskje det er gøy å se hva du går glipp av. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp Word eller PowerPoint slik som dette. Når du har bestemt deg for om du skal bruke det ene eller det andre, klikker du på Copilot-ikonet her oppe til høyre i PowerPoint. I Copilot-vinduet går du helt ned på Copilot-menyen og sjekker om du har den nye legg til bildefunksjonen her nede. Har du ikke denne funksjonen, ja, så trenger du kanskje å oppdatere Office-pakken slik at du får den du også. Alt du trenger å gjøre er å klikke her på kontoinnstillingene i PowerPoint, velg oppdateringsalternativer her til høyre, og deretter oppdater nå, ja, så blir du oppdatert. Men før vi begynner å telle folk og objekter på bilder, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Her er bildet jeg ønsker å bruke som et eksempel. Og ja, jeg vet at det er 5 personer på bildet. Jeg kan telle dem, men dette er som sagt bare et eksempel. Så da kjører vi på. Du kan starte med å klikke her på legg til bildeikonet i Copilot-menyen. Nå laster du opp bildet du vil bruke slik som dette, og venter til miniatyrvisningen av bildet er klart i Copilot. Enkelt, ikke sant? Nå gjenstår det bare å spørre Copilot om hvor mange som er med på bildet. Klikk her når du er klar. La oss se om den er smart nok til å finne ut av det. Etter en liten tenkepause kommer svaret. Legg merke til at Copilot ikke bare svarer på hvor mange som er med på bildet, men gir deg også en liten beskrivelse og analyse av det som skjer på bildet ditt. Og det er jo litt stilig. Smart dersom du ser litt dårlig og ikke helt får med alle detaljene i bildet, men litt dumt dersom du ikke ser hva som står i teksten også. Vel, man kan ikke gjøre alle til lags. Nå er det bare å bruke den nye funksjonen til noe nyttig, produktivt og lønnsomt. Hva med å bruke Copilot til å telle alle bønnene i krukkene for deg, i denne hvor mange bønner er det i krukken-konkurransen? Her er det penger å tjene og fete premier å vinne. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.